Hei alle sammen, velkommen til en ny klasserial video. Jeg beklager for at det ikke ble noe Pokemon Go video i dag. Det er litt på grunn av at jeg har ikke hatt tid å filme, og kamera har jo vært borte, så jeg henger litt etter, så jeg beklager for det. Derfor kjører jeg med en klasserial video. Første dekk jeg skal teste ut kommer fra norsk PvP-ever. Og dette dekket består av kjempe, heks, Minipekka, Hoggerider, Raseri, Zap, Nisser og Bomber. Så la oss se opp inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Ok, begynner med lykke til. Tip top hashtag som opp er viktig å ha. Vi har kjempelest, vi har Nisser, Bomber og Zap. Vi kan egentlig begynne med kjempeskelettet på venstre side, eller går han kanskje til høyre? Ok, han kommer med Barbarer. Ok, Barbarer er på vei. Tenker at vi kjører på med en bomber der, med en etterfulgt av en heks der, sånn at baby dragon forhåpentligvis får litt kom igjen, klarer vi det? Ok, baby dragon, eller kjempeslettet går ned, baby dragon går jo ned, greit, vi tar hoggerider på høyre side. Kom igjen hoggerider, dette klarer du. Ja, skikkelig tro på deg hoggerider. Få litt damage nå, inn på det tårnet på høyre side. Veldig bra. Stå på, Hoggerider. Dette klarer du. Nesten. Ok, vi kommer med en... han kommer med da... sånn der... Skelett Army. Vi pusher fortsatt på venstre side, tenker jeg. Fordi høyre side kan vi ta ut med Hoggerider hvis han gjør det. Ok. Denne gangen så tror jeg vi skal bare ta og sette ut veldig kjappe ting her. Fordi vi har jo ikke... Der kommer heks, Barbarer, der kommer baby dragon, det var det jeg ventet på. La oss kjøre det samme greiene igjen. Håper jeg at vi, nei. Oi, dette kan se vondt ut. Ok, vi fikk det, da kan vi ta på venstre, høyre side blir det. Hoggerider på høyre side, vi gjør det klart, zap. Ok, det går greit. Den går ned, forhåpentligvis tårnet går ned. Det er bra det! Vi kjører også en minipekka der. Og så får vi ta og... nei! Ok. Dette gjorde vondt. Ok. Minipekkaen klarer i hvert fall å ikke treffe tårnet mitt. Det er ganske positivt for min del. Jeg synes det er ganske greit. Skal vi ta og pushe han med... ok. Vi tar den heks der. Og så tar vi og bare setter den i bakgrunnen der. Kom igjen nå. Ok. Kom igjen, Zap. Kaboom. Ok. Vi kjører bare Hoggerider da på venstre side da. Han kjører Witcher. Eller Witcher. Ok. Hvordan gjør vi det der? Vi gjør sånn. Den der, tipper jeg. Vi må bare ta og defende ganske greit her, tipper jeg. Så hvis vi bare kjører den der. Med en zap. Og så kjører vi minipekka der. Bare for at få litt aggro. Bra spilt. Så har vi vunnet i hvert fall. Neste dekk jeg skal teste ut kommer fra Kebur. Norsk underholdning. Dette dekket består av barbarer, speednisser, bombetårn, piler, Skelett Army, Baby Dragon, Hoggerider og Laker. Da vil vi sjekke hvordan dette dekket her er da. Det blir spennende. Ok, viktig å ta lykke til med tip-top hashtag tommel opp. Og vi begynner med Bommetårn, Barbarer, Hoggerider og slik. Ok, da setter vi den... da, ok, vi gjør sånn, og så gjør vi den der. Og så setter vi Baby Dragon der, slik at de får, han får litt damage. Fordi han gjør sannsynligvis noe damage der. Kom igjen da! Ok. Skal vi da ta Hoggerider på venstre side? Ettersom han har litt å gjøre på der. Ok. Den der tror jeg at vi bare får aggro på tårnet slik, så kan vi ta og kaste den ut der. Nå har vi ikke så veldig mye vi kan ta ut baby dragon på der, enn å forhåpentligvis bare sette ut den. Nei, det er sant det. Bommetårn går ikke på baby dragon. Det hadde jeg helt glemt. Vi setter ut den der. Han kjører sine nisser. Ok, nå må jeg spare opp litt poeng her.
kjører han ildkule og bommer på alle bortsett fra en. Ok, det er greit. Vi bruker å spare opp litt poeng her. Han kommer sikkert til å sette ut en kjempe nå snart. Det garanterer jeg. Skal vi se, la oss bare ta og loade opp litt her, slik at vi kan kjøre i gang med en slik. Skal vi se hva han kommer til å gjøre. Vi bare sparer opp litt poeng der. Og så legger vi ut en slik der. Og så må vi legge ut den der da, fordi dette kan gjøre litt vondt. Smash! Kaboom! Å nei, det tårnet går ned fort. Ok. Babydragen er ikke noe... Han er veldig smart med babydragen. Ok, han får ned det høyre tårn. Han får ned høyre tårn. Det er greit for min del. Helt greit for min del. Han føler seg sikkert... veldig, veldig smart. Setter vi bare ut den der, slik at vi får ned den. Skal vi bare få satt det der slik, og så setter vi den der for i... vi har lyst. Nå bommer jeg så klart på alle, bortsett fra en. Litt kjedelig, men sånn er det. Vi kommer med bedreggen. Vi tar heks der. Det der funket ikke helt som det skulle. Ok. La oss bare tenke litt hvordan vi gjør dette her, fordi nå rusher han noe sinnssykt her. Vi bare gjør slik på den siden der. Og så tar vi den der. Ok. Skal vi ta sjansen? Skal vi ta sjansen? Skal vi ta sjansen? Kom igjen, det her begynner vi klare. Åh, Kebu! Nei! Tuller du? Det var close. Hadde jeg tatt pilen litt kjappere, så hadde jeg tatt ned tårnet. Men jeg var ikke kjapp nok. Slik var det. Slik skjedde det. Vi må bare få trøste oss ved å åpne en kiste her. Og en slik en. 400 gull. Nice. Julveler. Barbarhiter. Bombetårn. Lakehorde og en nett nok en gang en ny babydragon. Det vil si at jeg kan levele opp den nå snart. Eller snart og snart. Jeg trenger 2000, så det var ikke snart. Uansett, jeg håper dere likte videoen her. Hvis du likte videoen, ta og like videoen. Hashtag tomme opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet med nye dekk jeg kan teste ut. Og igjen, jeg beklager for at det ikke blir noe Pokemon Go i dag. Men jeg skal ta og prøve å filme litt, slik at det kommer Pokemon-video fremover i tida. Har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!